Hei! Denne videoen viser hvordan man lager datamatrisen i SPSS i DBase-format. For å kunne arbeide med datamatrisen fra SPSS i ArcGIS må den lagres i bestemt format. Klikk på File i titelmenyen og velg Save As fra nettverksmenyen. Naviger deg frem til mappen du vil lagre datamatrisen i. Her legger vi den i mappen for øving 1. Under nettverksmenyen Save as Type velger du DBase 4. Når du er fornøyd med navn og plassering på filen, klikker du på Save. Datamatrisen er nå lagret i DBase-format i mappen du har valgt.